Jeg befinder meg nå på Oslos største utendørs fotballarena, nemlig den berømte Ekebergsletta. Her trener tusenvis av forventningsfulle ungdommer fra Norge og utlandet hver uke. Men spørsmålet eier egentlig nordmenn noen form for ballfølelse? Hei på deg, fotballtrener Tony Ferraz. Hei. Det vanskelig å trene nordmenn som tross at de ikke eier noen form for ballfølelse? Det en gammel myte, og det jo rett og slett fordi i dag så har nordmenn så veldig bra teknikk. Og det jo du glad i å høre din egen stemme, Tony? Hvis du har tenkt oss å fremføre debatten på den måten... Bla, bla, bla på sinnssykehus! Det var tydelig at treneren hadde fått noe å tenke på, for i minutter etterpå ble han stående livløs i ansiktet uten evne til å forsvare seg. For å teste ut min hypotese om at nordmenn ikke eier noen form for ballfølelse, gjennomførte jeg en liten test. Førstemann ut i ilden den slappe norske gutten med fiskebollearmen. Max! 1, 2 og triks! Du klarte bare 2! Det det klart for deg, du livsglade, fyrige brasilianer. Vær så god, triks! Det går bra, prøv igjen. Triksekonkurransen gikk tydelig i innvandrernes favør. Men for å gi nordmennene en ekstra sjanse, så arrangerte jeg en treningskamp mellom innvandrere og nordmenn. Og nå det viktig at vi drikker mye, gutter, så vi ikke blir dehydrert. Ja, det sant, så drikk litt. Så drikk litt. Nå skal det endelig avgjøres hvem som best. Nordmennene eller innvandrerne. Action! De norske motstanderne klarte ikke å møte innvandrerne. De vil heller sove på gresset og lukte på blomstene som kyr. Da det bevist en gang for alle at nordmenn ikke eier ballfølelse. Men nok et år går vi en kald vinter i møte. Og da det godt å vite at hvis vi går tom for ved, så kan vi alltid fyre med de stive stokkebeina til nordmennene.